Fredag kveld. Jeg er på jobb. Klokka fem over seks. Slutter om en og en halv time. Vi har nettopp hatt middag. Alle fornøyde og sitter og slapper av og ser på nyhetene. Ser her. Ja da. Så skal vi tenke at vi skal legge det til gå og legge det om ja, tre kvarter. De legger seg tidlig, sa gamlingene. Ja. Ja. Ikke så mye som skjer egentlig. Det er ikke noen planer i kveld. Eller i morgen, tror jeg. Grace skal jobbe i morgen. Hun har hatt sånn canceling-greier i dag. Så. Ja. Nei, det er vel ikke noe mer å si. Nei, det er rett og slett ikke mer å si. Så ha en fin dag. Så kanskje vi kan skype en dag snart. Det var fint. Ok, hei hei.